står her I Wergelands hus med Eidsvollsbygningen bak oss. Og vi har også noen elever på Eidsvollsbygningen skole som jobber på denne kaféen under disse taverdagene. En av dem Stian Borgetegn. Hva vil du si om arbeidsforholdene, og hva gjør dere egentlig her nede? Nei, det vi har gjort hittil jo da at vi har bakt en hel del kaker. Vi må jo klart håndtere kassa når enn det noen som holder på med det. Så baker vi jo faktisk alt som her og for hånden, så det jo veldig mye fram og tilbake her. Så dere skal drive da kaféen under disse dagene? Det skal vi I de dagene vi her. Utmerket, så dere får opplæring nå da, får dere barista-maskiner for greier og hvordan dere lager kager? Ja, vi har flere av oss som driver og baker kaker I bakrom akkurat nå, og vi har nå alle fått god opplæring I denne barista-maskin-greien. Ja, det høres så slående ut. Jeg vil gjerne takke for at du ville snakke med meg, og så skal vi sikkert ses senere enn deg. Takk.